God kvelden i stova, da vil jeg få muligheten til å ønske alle et riktig godt nyttår. Vi har vært gjennom en jul med forhåpentligvis snø og tidlig med familien og kost oss i hyggelige lag. Jeg har store forhåpninger for det nye året. Jeg håper bøndene i vårt fylke og alle andre får et fantastisk år. Smaker på masse gode smaker fra matfylket Sogn og Fjordane, og at vi greier å produsere masse deilig god mat fremover i det nye året. Det er en viktig jobb som skal gjøres for at vi skal kunne greie å produsere den maten. Den skal gjøres på garden, men den skal også gjøres i møterommet opp mot politikere. Så jeg håper at vi sammen kan lage det like attraktivt og like moro å lage mat i fylket vårt i fremtiden. Riktig godt nytt.